For å prøve å forstå det store påskemysteriet, så er vi nødt til også å tre inn i liturgien. For det vi feirer og minnes i påsken, påskemysteriet, det gjelder jo ikke bare hodet vårt. Det gjelder hele kroppen vår. Og i liturgien, i kirkerommet, gjennom det vi gjør, gjennom det vi sier, gjennom det vi hører, lukter, så blir dette mysteriet også kroppsliggjort. Når vi på langfredag minnes Jesu død, så gjør vi det også i full visshet om at vi en dag skal dø. Når vi sier at vi kan feire langfredag, så gjør vi det fordi at vi vet at han står opp fra de døde. Men på langfredagen så dveler vi i døden, i sorgen. Vi har feiret skjærtorsdag. Kirken var full av pynt, og vi fant frem alt det fineste vi hadde for å feire denne store gaven Jesus gir oss på skjærtorsdag. Når han sammen med apostlene tar brødet, tar vinen og sier «Dette er mitt legeme, dette er mitt blod». Han gir oss eukaristien, han gir seg selv til oss i gave som næring. Vi har også feiret at han har innstiftet presteembetet, de som gjør dette mysteriet nærværende. Han sier «Gjør dette til minne om meg». Men når vi trer inn i kirken på langfredag, så er kirken helt tom. Alt som minner om pynt og fest er borte. Orgelet er stille. Forsamlingen er stille. Prestene, ministrantene kommer inn i stillhet og bare legger seg ned på gulvet. I stillhet. I møte med døden så blir menneskelige ord fattige. Vi kjenner på tomheten, vi kjenner på stillheten. Men så samles vi der i det tomme, stille kirkerommet. Ikke for å høre på menneskelige ord, men for så å vende oss til Guds ord. Og høre hva skriftene sier om ham og det mysteriet. Og hans ord har evig liv i seg. Det er det evige livs ord. Så de ordene vi hører gir oss håp. Og på et tidspunkt, etter at vi har hørt lidelseshistorien, så bæres tegnet på dette håpet inn i kirken. Når vi bærer inn korset, tre ganger hyller vi det. Se korsets strek, på det hang verdens frelser i fortid. Med andre ord, korset er tomt. Døden har ikke det siste ordet, det har oppstandelsen. Men nå på langfredagen så dveler vi også i sorgen, i tomheten. Vi tenker kanskje på de av våre kjære som har gått bort. Men midt i sorgen, midt i tomheten, så har vi altså dette korset å holde oss fast i, livets tre. På det hang verdens frelser. Og i dette håpet så ber vi også denne dagen for hele verden, for alle mennesker av god vilje. Og etter det så kommer den oppstanden også til oss, i form av eukaristien. Nattverden, som vi ikke feirer den dagen på langfredag, men som ble innstiftet og det konsekrerte nattverdsbrødet som ble innviet dagen før. Men oppstandene kommer til oss nærmest for å bekrefte at håpet lever. Jeg lever. Og med det så fornyer han også sitt løfte til oss. Jeg er med dere alle dager. Jeg er med dere i livet. Jeg er med dere i døden. Jeg er med dere i sorgen. Jeg er med dere i håpet. Jeg gir dere håp. Jeg er med dere alle dager. I liv og død. Og gjennom døden til det nye livet. Det minnes vi, det mysteriet tar vi inn over oss og kroppsliggjør, om du vil, i liturgien. For som vår død er kroppslig,
så viser også Jesu oppstandelse oss at vår oppstandelse er kroppslig. Ikke helt den kroppen som vi ser og tar og føler på nå, men fortsatt den samme, men en forherliget kropp. Døden og oppstandelsen er kroppslig. For å forstå påskemysteriet så må vi tre inn i liturgien som forklarer og kroppsliggjør denne feiringen for oss. Det er en god feiring av denne lange fredagen, som på andre språk kalles den hellige fredagen.